her regner jeg med er perfekt godteri for Stian fra Supernytt. Hallo, Kenneth! Stian begynte å lage tullefilmer med vennene sine da han var 10 år. Og det syntes han var så gøy at da han ble voksen, begynte han på en skole hvor han kunne lage flere tullefilmer med nye venner. Og følge med på denne utviklingen her. Gjerningsmennene er fortsatt ikke tatt. Men hvordan ble denne mannen egentlig en alvorlig nyhetsoppleser? Og er han egentlig tullete, eller er han egentlig alvorlig? Hei, Stian! Hei, Kristine! Hei, fin fredag! Fin fredag! Jeg har kjøpt deg i smågodt. Har du det? Ja. Hva er det da? Ok. Du jobber jo med nyheter. Ja. Det er jo det mest alvorlige som finnes på TV. Og noen ganger litt trist. Ja, det kan være det. Litt svart. Og trist, på en måte. Svart er den trist fargen. Ja. En svart firkant. Ja. Med lakrissmak. Ja, det svarte alvorlige. Ja. Ok. Og så regner jeg jo med at alle som jobber med noe som er så alvorlig som nyheter, de må bare tulle, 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 når de har fri. Ja. Så derfor er det Pez. Fordi Pez, alt med Setti, det er jo helt crazy. Ja, men du, det er ikke dumt. Og så er det den her. Ja. Det ser jo ut som bare en litt sånn kjedelig melkesjokolade. Mm. Men inni så er den sørt, rosa og bringbærsele. Ja. Og litt sånn overraskende at det er inni den brune. Ja. Så lurer jeg litt på, kanskje det er litt sånn inni der? Ja. Du, det stemmer bra. Ja? Ja. Bra kjøpt. Ja, men liker du noe av dette? Jeg liker alt. Gjør du? Det er veldig lite godteri jeg ikke liker, altså. Ok. Senere i sendingen får du møte Per Christian, som ble først i verden med et nytt triks på ski. Han lærer meg hva det koster å bli best. Vi skal bli bedre kjent med Stian som fjortis. Og du skal få se hvordan Supernytt blir til. Stian, mm. Altså, det er seerspørsmål her, til ja. Deg, ja. Som er sendt inn på NRK Super.no. Mm. Trekk et kort. Hvilket jeg vil. Ja, hvilket du vil, selvfølgelig. Det her. Javel. Ja, dette, dette var det mange som spurte om. Oh, ja. Både Victoria og Gino og enda noen flere. Jaha. Lurer på hva som er det flaueste du noen gang har gjort. Ja, jeg har gjort en del flaue ting på TV. Ja, det har du. Ja. Blant annet så har jeg spilt en fe en gang, hvor jeg hadde sånn veldig trang drakt. Ja, det er noe av det flaueste i hvert fall. Ja. Jeg er enig med deg. Det var bra du sa det. Fordi det skal vi se litt på nå. Jeg kommer ofte tidlig, jeg kommer ofte sent. Kviser sæd og mensen, det er ikke alltid like pent. Får du hår på tissen, er det jeg som har gjort noe sprell. Jeg kommer uansett, det er ikke noe du bestemmer selv. Jeg, puberteten, kommer snart. Ja. Stian, ja. Du er veldig glad i sånne Superman-drakter. Hvorfor det egentlig? Nei, jeg vet ikke helt hvorfor det har blitt sånn. Nei, jeg synes jo det er gøy, det er litt flaut, men det er vel egentlig sånn at jeg har et så stort problem med å være litt flaut, så lenge det kan liksom være morsomt for andre. Du, kjenner du igjen han her, eller? Ja. Der, der. Ja, det er meg. Hvor gammel er du her? Her er jeg nok 14 år. Vi skal finne ut mer om hvordan du var der. Oi. Det er nemlig klart for ukas fjortis. Hva husker du best av han, fjortisen der egentlig? Av han? Oi. Han var nok litt genert. Men var litt sånn, han hadde veldig stor underhold ofte. Så jeg var veldig sånn at jeg var med, eller hvertfall når jeg turt, så var jeg med på sånn at vi lagde noen skuespill i klassen og sånn. Og så lagde jeg jo veldig mye sånn filmer på fritida, som jeg syntes var veldig gøy, men jeg turte ikke å vise det til så mange. Jeg viste det til familien og sånn. Hva husker du best av fjortis Stian på skolen? Jeg husker at jeg flira veldig mye. Jeg hadde det veldig gøy, for jeg hadde liksom noen kompiser på skolen som var, vi var veldig lattermild. Så jeg husker at jeg hadde veldig mye latterkrampe, gjerne i timen, og det beste da var sånn, når du får sånn latterkrampe og du egentlig ikke har lov, fordi læreren blir litt sånn, ok, nå går vi videre her. Og vi bare, ja. Hvem var han forelsket i?
Jeg var veldig forelsket i en som het Cecilie, husker jeg. Og hun visste jo ikke det, men så skulle jeg, en gang så skulle jeg liksom, tenkte jeg sånn, ok, nå skal jeg spørre liksom, om hun liker meg. Og så fikk jeg en kompis til å gjøre det. Og da var egentlig planen at han skulle liksom gjøre det litt sånn i hemmelighet. Men så, da skulle vi på kino, en stor gjeng, og så kom jeg, og så gikk jeg på bussen og visste at da hadde han spurt hun foran alle sammen. Fordi han hadde misforstått. Så da kom jeg på, da satt alle og bare, siden han var... Og jeg skjønte jo ikke, så det var ikke noe gøy. Så visste jeg at hun helst ville bare være venn med meg også. Så det var sånn flau forelskelse. Så du svarte nei også? Ja. Hvordan var hans første kyss? Det var nok ganske sånn kjapt, for det var litt flaut. Jeg lurer på om det var på en klassefest eller noe sånt. Så det var sikkert sånn veldig fort sånn, og så... Nå er jeg kjøttet. Hvis du skulle tatt oss og sagt noe til han, ja. Som du vet nå, som han kunne hatt bruk for å vite, ja. Da, hva ville du sagt? Da tror jeg jeg ville ha sagt, Stian, du kan bare slappe av, ta det med ro, ikke være redd for å vise deg fram, bare gjør det du har lyst til, og så går alt bra. Og da ville han sagt sånn, tusen takk, Stian. Ja, eller mer sånn, tusen takk, Stian, for det var sånn stemme jeg hadde på den tiden. Siden det er mange som lurer på hvordan det er å jobbe med nyheter. Ja. Og jeg har funnet et eksempel. Og så lurer jeg på om du ringer på dette. Det er fra påskekrimen 2012. Ja. Har dere funnet Didrik Soli Tangen? Hei. Hvem er du? Hvordan ble du da? VG. Jeg ble oppringt fra en ukjent person som sa at det hadde skjedd en kidnapping her på NRK. Se her, ja. Sånn, ja. Det er bare litt blod. Nei, det er nok ikke helt sånn. Det driver ikke med juksing. Nei, det gjør vi ikke. Men altså, egentlig, så i stedet for at jeg skal fortelle deg om det nå, så kan du få bli med meg inn der, for der er Supernytt. Og ja. Nå skal vi ha redaksjonsmøte, så da kan du bli med på det. Så får vi se hvordan du jobber. Ja. Ja. Så vi kan ta Konge Mali og mobilnekt. Det var en ting på det telefonsaken. At vi, og det vi snakket om før, er at vi fokuserer sånn på iPhone. Ja, alle de barna der hadde jo det. Det hadde jeg. Men det er jo derfor det skjer, for de fleste vi møter har faktisk iPhone. Ja, ikke sant. Det er disse som lager Supernytt sammen med Stian. Nå er det redaksjonsmøte, og det er her de bestemmer hvilke saker de skal gå ut og filme, slik at du får se dem på Supernytt senere på kvelden. Bra, da har vi en plan. Hva bestemte dere på møtet? Du, nå har vi gått igjennom, så nå vet vi alle sakene vi skal lage i dag. Og den hovedsaken vår, det er jo om søskenkrangel. Nå vet alle hva de skal gjøre, så har alle gått hvert sitt for å lage sakene de skal. Hva er det vanskeligste med å være programleder i Supernytt? Det er det der med å finne ut hva jeg skal si. Fordi at det må liksom være, jeg må si ting som er helt riktig, så jeg må alltid sjekke at jeg ikke bare har antatt noen ting som skal skje i saken. Jeg må liksom vite hva jeg skal si. Også må jeg prøve å gjøre det sånn akkurat så kort, eller ikke for kort og ikke for langt. I går var vi, når vi var i studio, så var, var vi 9 sekunder under. Og når vi gjorde sendinga, så var vi 30 under. Og så er det ofte ganske vanskelig å forklare sånn politikk. Det er aldri noen som har sagt til meg at det der skjønte jeg ikke. De fleste sier at det der var bra for det, at noen skjønte det. Til og med voksne. Det er ofte at voksne kjente meg og sier jeg så en sånn greie på Dagsrevyen og sånn. Krig og sånn, og så skjønte jeg ikke noe, så jeg Supernytt. Og da skjønte jeg det. Går det an å tulle når man jobber med nyheter? Ja, det går an å tulle. Det gjør det, men ikke, kanskje ikke på TV og når, liksom, når vi skal snakke om alvorlige ting og sånn. Men sånn, når vi jobber her, så går det an å tulle mens vi jobber. Det jeg liker å gjøre, skal jeg vise deg en ting. Ja. Det er en litt sånn triks jeg kan med data. Skal vi se om jeg får til her da. Sånn! Det er gøy å gjøre på skjerm. Hvis det er noen som går for å spise eller noe sånt. Mer sånn, eller sånn da. Men du kan ikke sitte sånn og tulle hele dagen? Nei, vi kan faktisk ikke det. Nå skal jeg faktisk gå. Fordi at jeg må opp og lese inn en sånn reklame for sendingen vi skal ha i dag. Ok. Mm. Ja. Vil du bli med? Ja. Her. Hallo. Hallo.
Da. Klar? Da går opptaket. Ja. Varsågod. Elevene her kjenner godt til søskenkrangling, men for mye krangel kan være skadelig, viser ny forskning. Nydelig. Takk. Varsågod. Ja. Sånn gjør vi det da. Og det skal brukes til. Det her er da, stemmen min her legges opp på noen, en sånn reklame som går for Supernytt litt sånn tidlig på kvelden. Ja. Sånn for å vise hva vi skal snakke om i kveld da. Ja. Men Stian, ja. Har du noen gang vært avstandsforelsket? Ja, mange ganger. Mange ganger? Ja, ja, ja. Men gjorde du, når du har vært det, ja. Gjorde du noe for å ta kontakt da? Nei, veldig lite. Ja. Alt for lite, fordi at jeg var veldig genert før. Så hvis jeg var avstandsforelsket, så var det veldig vanskelig å tørre å ta kontakt. Men noen gang så turte jeg liksom kanskje å gå bort, liksom, ja, hvis jeg så at hun jeg var avstandsforelsket og stod alene eller sånn, så kunne jeg kanskje gå bort og si hei eller et eller annet sånt. Ja. Ja. Fordi Dina ja. Har skrevet til oss, og hun liker en gutt litt. Mm-hmm. Hun har veldig lyst på å ha et bilde av han. Oh, ja. Og så lurer på om hun skal ta det eller ikke. Og jeg har vært ute og forsket på hva folket synes hun bør gjøre. Dina har skrevet inn til oss og forteller at hun liker en gutt litt, og så har hun lyst til å ta bildet av han. Og så lurer hun på om hun kan gjøre det eller ikke. Skal Dina ta bildet av han hun liker litt? Hvis det er greit for han. Ja, hvorfor ikke? Jeg synes hun burde ta bildet. Det synes jeg ikke. Det synes jeg bare blir rart. Det kan du spørre han pent da. Ja, men da skjønner han jo at hun liker han. Nei, tenk ikke det. Jeg... Jo, kanskje. Jo. Men er det så negativt da? Ja, det er jo det hun ikke vil. Hun vil jo ikke avsløre at hun liker han. Hun vil bare ha det bildet. Ja, der er jo den vanskelige biten da. Kanskje han synes det er litt flaut sånn i øyeblikket, men han blir nok smigret. Hva ville du gjort hvis noen plutselig kom og tok et bilde av deg? Nei, jeg vet ikke, jeg hadde skvettet litt, men det hadde vært koselig med oppmerksomhet. Jeg ville likt det, tror jeg. Du hadde blitt glad? Ja. Blitt smigret? Ja. Men er det noen annen måte hun kan liksom lure, altså få et bilde uten at han skjønner at hun er interessert? Nei, da får hun heller bare lure seg litt i buskene og ta noen bilder der, da. Man kan jo liksom ta sånn hele klassen og ta et bilde. Og så liksom zoome inn på han gutten. Kan vel ta et bilde hvor han er litt i bakgrunn? Hun kan spørre om et gruppebilde, så kan hun bare klippe hodet hans. Jo, vi kan jo spørre, kan jeg være så snill og ta et bilde av deg? Jeg tar et bilde av alle klassen. Så sletter hun alle de andre, og så har hun bare han. Dette ble super avansert, og så mye organisering tror jeg ikke en ungdom orker for å få et bilde. Vel, hvis du liker han, så er vel det verdt det da. Det er mye arbeid for å få et bilde. Jeg tror jeg ville gått rett på... Rett og sak. Jeg ville gått bort til han og begynt å snakke med han, og så kanskje bare sagt litt sånn tilfeldig at skal vi ta et bilde sammen? Enten det, eller så kan du være så frekk at du går bort og sier at vet du hva, jeg synes du ser så vanvittig flott ut, kan jeg få ta et bilde av deg? Ja, men det tør hun jo sikkert ikke. Hvis du tør det, da er du nok ikke nok interessert i han. Vi går rett på bildet, gjør vi ikke det? Mm. Dere går rett på bildet? Rett på bildet, smiler, og han blir smigret, og det blir et møte den kvelden. Kanskje blir kjærester? Ja, ja, ja. Super, tusen takk skal dere ha. Vær så god. Folket har mange forslag til hvordan du kan snike deg til et bilde, men de råder deg til å gå bort og spørre om lov til å ta det. Da avslører du at du liker han litt, men sannsynligvis blir han smigret. Dina, lykke til. Stian, ja? Her sitter du ja. Og gjør det deg med sminkedam og greier. Det gjør jeg. Hvorfor må du ha på sminke egentlig? Alle som skal på TV må ha sminke. Fordi at når man er i sånn TV-studio som vi lager supernyttig, så er det veldig, veldig skarpt lys. Og hvis man går inn det ut sminket, så ser man veldig bleik ut. Da blir man helt hvit i ansiktet. Men har det skjedd at du har fått latterkrampe mens du skal være programleder? Ja, jeg kan huske på en gang som var, det var faktisk på Supernytt, når jeg tenkte meg om. Og det var at jeg følte litt dårlig med, for da var det et innslag som gikk, altså en sånn reportasje. Og da sto jeg i studio og ventet på at den skulle bli ferdig, men så ble det liksom at jeg pratet litt med de andre som var i studio, fotografer og sånne ting. Og så sto jeg og pratet, og så plutselig så bare hører jeg at det blir stilt, og da bare, oi, da var vi ferdige, og så ser jeg bare, ja. Da var vi i studio igjen, ja. Hei, sånn. Og da begynte jeg bare å le, da måtte vi bare stoppe hele greia. Da satt vi bare i gang. Da var vi klar, er du klar? Du er borte vekk, du? Ja. Ja, men du er klar? Ja. 3, 2, 1, vær så god. Dette. Kontrollrommet til Supernytt, og akkurat nå prøver de på det som skal filmes.
De her kjenner godt til søskenkrangling, men for mye krangel kan være skadelig, viser ny forskning. Hvis du ser på skjermene, så ser du at Stian står i et helt grønt rom. Men når de filmer, bruker de en datamaskin til å bytte ut den grønne fargen, sånn at det ser som han står et helt annet sted. Det med dine søsken, det er noe som er ganske vanlig, men kranglinga kan faktisk være skadelig. Et minutt. Ok. 3, 2, 1. Vær så god. Husk billigkonkurransen, der er tema i sommertid. Mer om det. Slutt. Vi har ikke ball. Tre. 2, 1, vær så god. Ja, Supernytt er tilbake i morgen med flere nyheter. Ha det fint. 3, 2, 1, vær så god. Mer om det finner du på nettsiden. Supernytt er tilbake i morgen med... Ja da. Det som er kjedeligst kanskje, det er når det skjer noe som kalles tekniske problemer, som gjør at man må vente. Og det er ganske kjedelig hvis det er noe sånn at man, sånn, hvis noen datating ikke funker og sånn, gjerne når vi er i studio, og som jeg står der og som jeg venter og sier sånn, ja, men nå er jeg klar, kan vi ikke bare, nå vil jeg si det jeg skal si. Nei, vi må vente fordi at det er noe lys som er feil, og det er noe lyd som er feil, og vi finner ikke ut av det. Da prøver vi på denne meget kompliserte avslutningen, en gang til. Nå er prøven snart ferdig. Etterpå skal jeg konkurrere mot Stian, men først skal vi møte Per Christian. Han lever av å trikse på ski, og nå har han greid noe ingen i verden har greid før. Jeg skal møte Per Christian, som er en av verdens beste freestyle-kjørere på ski. Hallo. Er du i gang? Jeg er i gang. PC. Så hyggelig at du vil møtes. Ja. PC, som han kalles, er kjent for å lande umulige triks i skibakken. Triks som ingen andre i verden har gjort før. Selv om det ser lett ut når PC kjører, kommer ikke leken og moroa av seg selv. Knallhard trening også utenfor bakken gjør ham i stand til å fullføre triks som vil være livsfarlig uten gode forberedelser. PC vil aldri slutte å bryte grenser. Det er jobben min, det er hobben min, og det er livet mitt. Så jeg bare elsker det, enkelt og greit. Men hva er det som er så gøy? Det er den mestringsfølelsen som, hvor du behersker noe som du før har tenkt er helt umulig for deg selv å mestre. Også når du da klarer det, så du får en sånn lykkerus som jeg egentlig ikke kan beskrive så veldig godt. Men det er, det finnes bare ingenting som kan toppe det, uansett hva. På et filmopptak tidligere i år fikk PC lyst til å prøve en dobbelt Misty 9. Jeg kjører nedover bakken og så mot hoppet. Og på hoppet så er det en rail, et gelender altså, som vi sklir sidelengs på. Og så tar vi og kaster oss motsatt retning av hva som ville vært naturlig, for det er alltid naturlig å kaste bakover, men da kaster vi oss forover. Og så en dobbelt salto, og så lander vi baklengs. PC var veldig nære å bli førstemann i verden til å klare trikset, og filmteamet var optimistisk. Feil nå at jeg var litt redd for å komme for langt over. Nå har den der, ass! Så jeg begynte å bøye ryggen fremover for å ikke liksom, ta en halv salto til. Da. Da var det at jeg ikke kom nok rundt. Jeg ville, men hodet mitt ville ikke reises opp. Du blir ganske keen på å klare ting når du konstant tryner, så det eneste du vil er å lande. Tiden holdt på å renne ut. Filmteamet trengte lys, og sola holdt på å gå ned. Jeg har ikke lyst til å skuffe kamerafolket, jeg har ikke lyst til å skuffe meg selv, først og fremst. Det var egentlig frykten for å ikke klare det, som var det jeg var mest redd for. PC gjorde ett siste forsøk den kvelden. Nei! Hvordan har det gått dag, Pesa? Det er litt frustrerende å bare tryne, men da får jeg egentlig greit sove på den til i morgen, så landa. Så dabbe, altså. Jeg hadde brukt 6 forsøk den dagen, og det var, jeg visste at jeg var veldig nærme. Jeg ble bare nærmere. Så da var jeg egentlig bare gira på å komme opp igjen og prøve på nytt.
Han hadde trynet 14 ganger på rad. Du aner ikke hvor ødelagt kroppen min var. Ankeren min hadde ovnet opp. Jeg hadde sånt i ryggen, i nakken, armer, ben, alt. Men jeg gikk opp så lett. Da hadde jeg ikke fått sovet på flere uker. Jeg kunne fokusert på trikset, og adrenalinet skyver bare smertene bort. Jeg hadde ekstremt lyst til å lande det. Ja da! Ja! Ja da! Yes! Jeg var ekstremt letta. Jeg er ferdig med det. Sjekk i boka. Å, herregud! Jeg brukte 15 forsøk på 2 dager. Når kroppen veldig gjerne vil, men hodet sier nei, så er det faktisk mulig at de kan samarbeide til slutt og bli enige om at det her skal funke. Supernytt er tilbake i morgen med flere nyheter. Ha det fint. Hei! Hei! Du sitter og sitter på hele tiden. Ja, nå er vi ferdig. Hvordan gikk det? Jo, jeg synes det gikk fint det. Er du fornøyd? Ja. Ja. Sånn ser du ut her da. Sånn egentlig. Men du! Mm. Her står du hva du skal si. Ja, det gjør det. Så det er litt sånn jukseting for å hjelpe meg litt. Det finner du på nettsida. Supernytt er tilbake i morgen med flere nyheter. Ha det bra! Ja. Du, vi skal snart konkurrere. Ja. Du og jeg. Ja. Og da må du ha på deg disse. Åja. Sånn. Bare ta med de ut. Ja, men. Camilla har funnet på en gøy lek. Ok, ja, jeg er klar. Dagens konkurranse er foreslått av Camilla. Hun skrev gummistøvelkasting. Ja. Jeg har laget min egen variant. Ja. Funnet på reglene selv. Du skal få av deg den ene gummistøvelen uten å bruke hendene. Okay. Og sparke den over den streken du ser der. Ja. Hvis du ikke greier det, ja, da må du hinke og hente. Ja. Når du har greid det, da må du hinke og hente den en siste gang. Så må du løpe tilbake. Av med støvelen igjen, og så kast den på bøtta. Okay. Helt til du treffer. Ja. Deltaker klar? Ja. Klar? Ferdig, gå! Allerede litt trøbbel. Hing! Ja! 6.46! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og der er vi på 6.46! Litt sånt. Vinneren er Røkla. Yes. Stia Prestus. Røkla. Ja. Det var... Takk, tusen takk, Camilla. Det jeg ble ikke noe utslitt av det. Litt av en konkurranse å sette inn, altså. Det var gøy. Ja. Stian, tusen takk for at du ville være med. Takk, og vise hvordan Supernytt blir lagd. Det var bare hyggelig. Og være med i den grusomt slitsomme konkurransen Camilla hadde foreslått. Ja, god trening. Jeg synes det ble en fin fredag. Ja, veldig fin fredag. Takk for at du så på. Ha det!